Det er gode grunner for å kåle det til litt oftere. Vitamin C er kanskje ikke det første du tenker på når du hører ordet kål. Men jo da, ikke bare er kål full av fiber som holder deg mett og gjør godt for fordøyelsen. Den inneholder også mer vitamin C enn appelsin. Og vitamin C er som kjent viktig for at immunforsvaret skal fungere normalt. Nyt kål til fåret og i andre retter gjennom hele året.